Det er jo da over 11 måneder. Ha det. Filmer du? Yes, man. Det er Erik Hensikker. Det er Erik Hensikker, man. Beskrivelse, Stian. Nå skriver vi en norsk oppgave som det er en artikkel. Der man kan skrive noen sosiale medier eller et eget valgt tema. Det skal være på 600 ord, maks 1000 ord. Og det er egentlig oppgaven vår, og det er veldig viktig at vi blir ferdig nå, for vi har ikke jobbet en dritt noen av oss. Og jeg har skrivet sånn 175 ord. Hvor mange ord har du, Philip? Jeg skal levere det. 175. 175? Ja. Du suger, Philip. Nå tror jeg Erik kommer. How you doing? Hallo. Hvordan var det? Nei, greit. Hvordan var det? Fuck you! Lagt et dropp. Boom, boom. Boom. En dag på media. Can Gaming, CG, kall han hva du vil. Du finner han under www.youtube.com/cangaming. Her er Kasper Dokowski, maleren. Du finner han på fargerike eller på www.youtube.com/Kasper Dokowski. Hvordan skriver man navnet ditt? Dokowski, mister? Tjære Tjokov. Hva synes du om det er, Erik? Det er for jævlig! Til meg. Vinden kommer derfra. Ja, men hva synes du om det er? Det skjer hvor vinden kommer fra, den fitte vinden går den veien. Det er ganske kaldt, veldig mye vind. Og vinden kommer derfra. Ok. Nas. Wow, hello there! Well, now we're going to the MacLTor studio. Join the adventure, man! Yes, man, come along! Suck my ass. Sorry. Der inne er egentlig studio, men ellers. Come back on Mondays. Legg det is. Dytter lenge den der veien. Sweet. What the fuck? Det er jul her. Se. Smegg masse blad. Få se. Ok, alle sammen. Følg bare Canon på Instagram for heftige bilder.
Det er helt syke bilder du finner på den brukeren her. Og noe enda fetere Se hva han har søkt ingenting. På! Jeg er best i test. Kasper er like the rest. God nummer to. God nummer to. Jason er gay nummer tre. Ja, vi stiger i kantina. Ok, så her har vi andre plasset, taperne. Wow. Innpå her, hva er det her, Kasper? En dør? Her har vi et rart syn. Vi har en uteligger. Er dette Petter uteligger? Ja, det er det. Nei, du. Jeg er egentlig Petter samboeren. Fordi jeg bor sammen med Oddvar. Ok, videre. Let's go! Her har vi en grønn, nesten gul vegg. Vi kan bruke den noen ganger, så er den gul. Noen ganger så er den grønn. Vi kan bruke den som gul og green screen. Videre, bli med meg på eventyret rundt skolen. Men hvor er kantina? Altså, det er... Det kommer snart. Nå skal vi bare over brua, som de kaller det. Hvor er vi nå? Nå er vi ute. Vi er liksom på vei til... Nå holder vi på å gå over på bruen. Åh. Her er det høy. Hvor høyt er den ned her da? Her ser vi en original medlem av Straight Outta Plata. Han er veldig... Her ser vi du. Ja, jeg må hente kortet. Hæ? Nå skal vi til vårt klasserom hvor vi lærer, hvor vi får inn kunnskapen vår. Dødt! Ja. Hvor er dette? Det her er rom 151. Her har vi vår lærer, Peder. Ja. Hva syns du om Peder? Peder er veldig kjekk. Jeg er veldig... Det var kald, jo. Ei, nei, you say I like Buffen! You say I like Buffen! Hei! You say I like Buffen! Nei, nei, you know... He did say I like Buffen! You say I like Buffen! Hva skjønner du? Bli med videre! Welcome to... Jeg sitter fast. Nei, bare sitter fast. Nei. Vi bare går. Nei! Ha det. Ha det. Og så sa du en buffer? Ja. 35! Hvor er Thomas? Du må... Hva synes du om baguetten din? It's very nice, med taste, very tasty. And now let's go to the classroom. Norge. Da var jeg 6 måneder. Yo. What's up, dude? Akkurat nå, så skal vi inn på et grupperom, som er på andre bygget, i studiobygget. Og der skal vi... Vi tar mat på en annen måte, så tar vi mat. Vi praktiserer våre krafter. Lager syke ting til media. Nå vet jeg ikke hvor det ble av de andre, men... vi skal i hvert fall inn på studiebygget, og... Jeg tenkte jeg bare prate litt med dere på veien bort til bygget. Det var koselig. Ja. Det liker vi. Så, den skolen her er... plassert i Holmestrand fylke. Ja, det er fylke. Kommune. Jeg må komme og se på det beste med hele skolen, og det er den døra her. Da må du liksom gå liksom ut her. Greit, da går vi inn. Ok. Så. Her. Ikke sant, her inne så har vi alt det beste utstyret på hele medialinja. Vi
er så stygge! Andre MK, hvis dere ser det her, dere er horer. Nei, du har ikke noe å si! Åh, jeg sverger, jeg så noen kastet ut lappen din i sted, jeg sverger! Hvem er det som suger? Andre MK. To MKA. Når jeg sier to MK, sier dere suger. To MK. Suger! To MK. Suger! To MK. Suger! To MK. Vi holder på å gjøre ting litt klart og skrive litt ned og sånn vi skal ha. Vi skal til Oslo på søndag, ikke sant, Rik? Ja, vi skal filme musikkvideo. For? Yomi Baisa og Satilmis sin remix av Her og Nu. Her og Nu. Så det er det vi gjør. Nei, det er noe dumt, jeez. Jeg vet det! Ja! Stopp! Hold kjeft da, gutta! Jævla midgets hele gjengen. Som dere ser, er vårt profesjonelle og veldig formelle når det kommer til business. Vi har alle kontroll, og alle er like gode venner hele tiden. Veldig godt eksempel. Jeg kan skrive deg, kanskje? Det smerker meg.